Hvilke forberedelser har du gjort for å skal greie å gjennomføre dette løpet? Nei, vi begynte knallhardt 2. januar og har trent nå da 22 økter fram i løpet av. Så det har jo vært stort sett hver eneste dag. Og så liker jeg å tenke at ungt pågangsmot har vært en viktig faktor før avreise og første reise til Marcialonga. Jeg har trenet 5-6 ganger i vekka og mye staking. Så det blir staking på meg i år. Vi har trenet litt styrketrening. Vi har jobbet litt med kondisjon og intervall. Vi har gått litt på ski, litt rulleski. Så mine forberedelser har vært sammen med veldig mange andre hyggelige mennesker som skal til Italia ha en fantastisk fin opplevelse. Nå er ikke målet å gjøre det kjempebra. Målet er først og fremst å fullføre, men få gått noen mil på ski i vinter. Vi leter opp snøen. Hva har gjort at du har vært å hide med i år også? Jeg synes det er veldig artig. Veldig sosialt gjeng, og så er det en veldig fin opplevelse å gå Marcialonga. Så fine omgivelser, masse folk rundt løypene, og komme seg litt bort når det er mørkt her oppe i Bodø. Det synes jeg er veldig artig. Først og fremst fordi at det er veldig sosialt, og så er det et veldig bra tilbud om å ha litt fellestrening med andre mosjonister. Nei, det er jo bare å se gjengen rundt oss her som blir med på tur. Det å dra på tur i lag og gå skirennet i tillegg, da, det er jo, kan ikke bli bedre enn det. Hvordan tror du kroppen kommer til å være når du kommer tilbake? Når jeg kommer tilbake? Ja, da er man ganske mør, rett og slett. Så den siste bakken, det blir bare ren vilje å komme seg opp og i mål. Forhåpentligvis ekstremt bra, for jeg har hørt at vi skal kose oss noe fryktelig mye etter vi har fått gått disse mila vi skal, så det vil jeg tro er helt strålende. Det er jo langt, det er jo ikke akkurat noe sånn hverdagstur for meg det her, men jeg tror det skal gå greit. Det er jo mer fine forhold der nede. Sol og hard snø. Jeg er sikkert jækla sliten, men det hører med.